صحبت کردم با یه دختر چطور باید شروع کنم؟ لازم نیست چیزی بگی، فقط تو چشماش نگاه میکنی، بهش لبخند میزنی. De andre kaninene ble tatt. Jeg skal redde dem! Å, kom igjen da! Jeg heter Tasha! Vi snedde inn i vinga! Nei, gutter! Ende gelände! Die Pfefferkörner haben dich gestellt! Onko se totta, että jääkarhut vain syöpi kallaa? Me syömme kallaa kans. Tervetuloa kyytiin. Rådmannen har foreslått å overføre elevene fra Sjøvoll skole til Myre. I started to ride when I was about one, and then I started a rodeo when I was about five. Help us save the Oasis. Superman.